Jeg hamstrer og hamstrer og hamstrer det jeg kan. Jeg fyller opp bøtter og sekker og spann, for jeg vil ikke være den i Norges land som sitter der og sulter og ikke har det grann. Det begynte en torsdag med solbergstale. Hun sa vær rolig, ikke bli gale. Hun holdt til dugnad, vi fikk panikk og føyk til den største og beste matbutikk. Vi handla doruller til en kjempediaré og massevis av bønner for at det skulle skje. Ris, potetmos, tusen knekkebrød, hundrevis av bokser for å ikke å dø. Tobakk, antibac, boksøl og snacks. Oldemor på loftet trengte 100 pakker kjeks. Dugnadsånden er å tenke på oss sjøl. Hvis naboen har for lite, så selger vi litt mjøl. Huset mitt er fullt av alt jeg har kjøpt. Jeg vil jo gjerne ha igjen slik jeg har løpt. Min filosofi, den er lett å forstå. Det viktigste for meg er å overleve nå. Det viktigste for meg er å overleve.